Den gyllene fuglen. For lenge siden var det en konge som hadde en vakker hage med et magisk epletre som bar gyllene epler. Hver natt ble et av de gyllene eplene stjålet, noe som gjorde kongen sint og forvirret. Kongen sendte ut en kunngjøring og lovet en stor belønning til den som kunne fange tyven. De 3 sønnene hans bestemte seg for å hjelpe, og de tok på seg oppgaven om å beskytte treet. Først gikk den eldste sønnen ut for å våke over treet, men han sovnet ved midnatt. Neste morgen oppdaget han at et nytt eple hadde blitt stjålet, og han følte seg mislykket. Den andre sønnen prøvde dagen etter, men han falt også i søvn og klarte ikke å stoppe tyven. Til slutt var det den yngste sønnens tur. Han var ofte undervurdert av sine brødre. Med mot og besluttsomhet gikk han til hagen og bestemte seg for å holde seg våken hele natten. Rundt midnatt så han en strålende gyllen fugl med fjær som glitret som gull, og han forstod at dette måtte være tyven. Han prøvde å fange fuglen, men klarte bare å rive ut en fjær fra vingen dens. Neste dag viste han fjæren til kongen, som ble svært imponert og ønsket å ha hele fuglen. Kongen ba sine sønner om å dra ut og finne den gyllene fuglen for ham. Brødrene dro sammen, og på veien gjennom skogen møtte den yngste sønnen en talende rev. Reven sa, «Hvis du vil finne den gyllene fuglen, må du følge rådene mine og velge den vanskelige veien, ikke den enkle.» Den yngste sønnen fulgte revens råd og tok den vanskelige stien, selv om den så utfordrende ut. Til slutt kom han til et stort slott hvor den gyllene fuglen var fanget i et trebur. Reven advarte ham og sa, «Ta fuglen uten å røre det gyllene buret ved siden av.» Men sønnen ble fristet av burets prakt, og han bestemte seg for å plassere fuglen i det gyllene buret. Med en gang han gjorde det, utløste han en alarm og ble tatt til fange. Kongen av slottet sa til ham, «Hvis du kan bringe meg den gyllene hesten fra det fjerne riket, skal jeg la deg gå fri.» Den yngste sønnen aksepterte utfordringen og ba om hjelp fra reven igjen. Reven sa, «Ta hesten uten å røre det gyllene saen som ligger i nærheten.» Men igjen lot sønnen seg friste og satte det gyllene saen på hesten, noe som førte til at han ble tatt til fange på nytt. Kongen sa til ham, «Denne gangen skal jeg la deg gå, men bare hvis du kan bringe meg den gyllene prinsessen fra det andre kongeriket.»
Den yngste sønnen gikk med på denne oppgaven, og reven hjalp ham enda en gang med råd og kloke ord. Til slutt klarte han å finne prinsessen og bringe henne sammen med hesten og fuglen. På vei tilbake advarte reven ham om å holde seg unna sine sjalu brødre. Men den yngste sønnen, i sin godhet, valgte å ignorere rådet og møtte dem. Brødrene, fulle av misunnelse, kastet ham i en dyp brønn og dro tilbake til kongen med fuglen, hesten og prinsessen. De fortalte kongen at de hadde utført alle bragdene, og tok æren for seg selv. Men prinsessen, som visste sannheten, avslørte til slutt hva som virkelig hadde skjedd. Kongen ble rasende og sendte sine soldater for å redde sin yngste sønn fra brønnen. Da den yngste sønnen vendte tilbake, ble han ønsket velkommen som en helt og ble utnevnt til kongens arving. Han giftet seg med prinsessen, og de levde lykkelig sammen, mens den gylne fuglen ble et symbol på håp og tapperhet. Lærdommer fra historien om den gylne fuglen. Historien om den gylne fuglen lærer oss viktigheten av mot og ikke undervurdere noen, uansett hvordan de blir sett på av andre. Den yngste sønnen, selv om han ble sett på som svak eller mindre viktig, viste stor styrke, besluttsomhet og evnen til å møte utfordringer. Denne historien viser også hvordan fristelser kan føre til feil og vanskeligheter. Til tross for at reven gjentatte ganger ga kloke råd, lot den yngste sønnen seg friste av gullet og prakt, noe som førte til at han ble tatt til fange flere ganger. Likevel, selv om han gjorde feil, lærte han av dem og fortsatte å kjempe for å nå sitt mål. En annen viktig lærdom er verdien av å holde løfter og vise lojalitet mot venner og de som hjelper oss. Reven representerer en trofast venn som hjelper til tross for sønnens manglende evne til å følge rådene fullt ut. Historien advarer oss også mot misunnelse og hvordan sjalusi kan føre til urettferdighet og ondskap, som med de misunnelige brødrene. Til slutt viser historien hvordan sannheten alltid vil komme frem, og at de som viser godhet og utholdenhet vil bli belønnet. Den yngste sønnen ble til slutt anerkjent og elsket for sitt mot og sin innsats, noe som minner oss om at utholdenhet og tro på oss selv kan føre til stor belønning.